Ja, men vi tar det vel opp hvis man har lyst til å se det i ettertid likevel. I dag så skal vi... jeg vet ikke, han Per Bjarte, han har vel ikke fulgt den her så veldig slavisk akkurat. Jeg har gått gjennom hans forelesninger, og det er litt hentet litt her og fra, litt her og der. Og det er jo litt hvordan man velger å gjøre det, sånn sett. Jeg kommer, dersom dere ser på den opprinnelige planen, så ser du at mine emner, de går ofte veldig godt overens med kapitlene i boka her. Og jeg kommer til å forholde meg mye til boka. Jeg gjør det. Vi prøver å dra inn litt andre eksempler enn de som er brukt i boka. Kanskje. Og stort sett de eksemplene som er i boka er noe man bare kan lese og studere litt på egen hånd, og vi skal ikke bruke så mye tid på dem nødvendigvis i timene. Yes. Og hvis dere da har studert planen, så står det vel lineær regresjon, eller, men det vi skal bruke tida på, det er jo det kapittel 3 da, i læreboka, som går på det å tolke og sammenligne regresjonsmodeller. Både selve modellene, faktorene og de her koeffisientene, hva de faktisk betyr. Og vi skal bruke en del tid på det, eller hele timen, eller begge timene i dag, skal vi dedikere til de her regresjonsmodellene. Og så det er i morgen, det er ikke på fredag, det er i morgen, så skal vi se på det som heter heteroskedasitet og autokorrelasjon, som blir neste kapittel. Der kanskje jeg avviker litt mer fra boka enn jeg vil gjøre i dag, men det gir en god basis og det kapittelet i boka for det vi skal gå gjennom i den timen også. Yes, vi får bare hoppe i det. Jeg regner med at dere har sett den her allerede, i alle fall tidligere kurs, og allerede flere ganger i det kurset her. Den vanlige lineære regresjonsmodellen. Vi har en eller annen avhengig variabel, eller responsvariabel, kaller vi dette. Og så et sett med regressenter, og en da ukjent koeffisientvektor, i det tilfellet her da. Og til slutt en epsilon for hver av de her i-ene, som da vi kan se på som et feilledd i denne regresjonen. Dette er jo da vektornotasjon. Det kan jo ikke bare... Det er kanskje ikke alltid like lett å se opp på de her foilene her, men alt som er skrevet med tjukk skrift, det er enda verre på de her greske bokstavene. Men tjukke bokstaver, det er vektorer. Sånne her, det er skalarer, enkelte tall. Men i alle fall med tjukt skrift er vektorer. Er det tjukt skrift og store bokstaver, så er det en matrise. Men vi vet også at den kan... Det her er ekvivalent med det her. Altså, du har de her settene med regressenter, eller regressorer, da, og koeffisienter, pluss det her feilleddet. Og ganger vi ut de her vektorene, så får vi den lange formen her, som ofte er veldig... nå står det N her, det er jo litt dumt at vi har brukt N. Som regel bruker vi N om antall observasjoner, ikke antall regressenter eller regressorer. Så i det tilfellet her så er N antall regressorer. Men det er jo... K er ofte mer brukt, og vi kan jo også skrive det på matriseform, så vi har det opp med en gang.
Vi har altså den I1 ned til I. Ja, vi får kalle den N, og så går vi bort fra den N på det tilfellet her. Ja. Og så blir det enere nedover her, og vi har da det som er kalt X1-2, nedover til det blir X1-K vel? Nei, det blir det ikke. N2. Bare se at det her blir riktig. Og så videre til X1-K og X1-K. Så har vi den beta-vektoren pluss de her feilledene. Det er ikke så viktig at dere skriver opp den her nå. Det er bare greit å bare ha sett det igjen. Jeg regner med at dere gikk gjennom forelesningsnotatene fra tidligere. Jeg mener at dere har sett den formen her og skrive det på. Vi skal bruke den bittelitt, men hovedsakelig så skal vi holde oss til den kompakte vektorformen. Den som ofte er enklest og mest intuitiv å jobbe med, i alle fall dersom man har begrenset erfaring med matriser, så blir det her ofte veldig, veldig grisatt å jobbe med. Men det er jo, dere har jo sett litt på sånn OLS, eller Ordinary Least Square, for estimering av denne vektoren. Så er det en del betingelser på denne matrisen som er oppfylt for at vi faktisk skal få til å løse den. Som sagt, alt som står i tjukk skrift, i tilfellet her så er det x, y og beta her, det vil være vektorer. Og i alle fall i mine notater og mine forelesninger så vil det være gjennomgående i hele semesteret. Så det er bare å vende seg til det. Tjukk skrift, vektorer, tjukk skrift og store bokstaver, det er matriser. Videre, så denne lineære modellen, altså denne enkle regresjonsmodellen, den har veldig begrenset verdi for oss dersom vi ikke kan legge noe ekstra betingelser på denne feilledene. Dere har jo sett litt tidligere på hvilke betingelser man kan legge. Vi skal starte med den i timen her, med den her. At dersom, eller forventningsverdien til hver enkelt av de her feilledene, da, gitt den her vektoren med regressenter, er null. Og det må vi nesten, det er jo en naturlig betingelse å sette egentlig, når man begynner å tenke seg om hva vi faktisk driver på med her, at forventningen at feilledet skal være null. Men det er jo en betinget forventning, som det heter. Det er forventninger av feilledet gitt de her xi som er null. Akkurat for det feilledet, så har ikke det så mye å si, om vi tenker på det på den måten. Men når vi kommer til å tolke selve modellen og tolke denne responsvariabelen, så har det her med betinget sannsynlighet og betinget forventning en viktig implikasjon da, på hva modellen vår faktisk gjør, og hva vi har grunnlag å si utifra den modellen. Selvfølgelig har vi denne betingelsen på feilleddet, og
dersom dere husker tilbake til statistikk, så forventning en lineær operasjon, så den kan er additiv. Det vil si at du kan ta forventningen av den pluss forventningen av den. Og det her jo ikke noe stokastisk det her. Eller den her er jo et estimat da, så den har jo en fordeling sånn sett, men vi har jo brukt minste kvadraters metode eller ordinary least squares da til å finne den her. Den her har vi jo, det er jo dataen vi har i modellen. Så den betinga sannsynligheten, eller betinga forventninga, er rett og slett det her x-regressentene, gange de her faktorene, eller koeffisientene vi fant, som da er beta. Videre, en konsekvens av at de her at vi ikke har null i betinget forventning for feilleddene, det er jo at de her betaene, hvis vi ser på, vi kanskje kan ta bort den her vektor eller matriseformen og få opp den vanlige modellen, så vi har den igjen. Det er altså i er lik xi transponert beta pluss epsilon i. Dersom vi har null i forventning på den her det her feilleddet, eller betinget forventning, så sier det seg selv at den her beta k, da, hvis vi ser på kun en av de her regressentene i den her vektoren, den her inneholder jo k forskjellige verdier da, for forskjellige ting vi putter inn i vår modell. Vi skal se på noen enkle eksempler om ikke så lenge. Så den vil jo da måle den forventede endringen i responsvariabelen, som ja, dersom du holder alle de andre variablene fiksert eller fast. Og det ser vi jo dersom vi kalkulerer det som har med endring å gjøre, altså den deriverte. Hvis vi skriver ut vi hadde den her, EII gitt XI. Det er vanskelig å skrive med tjukke bokstaver når man har skrivet på tavle. Men her er da en vektor, det her er en skalar. Det var x i t, beta, og det var da beta 1 pluss x i 2, beta 2, og så videre til x i k, beta k. Deriverer vi denne forventningen, altså endring i forventning som funksjon av en av de her regressorene, for eksempel nummer i, så vil jo alle de her falle bort utenom den beta k som står foran den variabelen. Så det man forstår jo når vi gjør det på den måten her, at vi er avhengig av at den her vektoren med regressorer, som vi da kan endre litt på i den ene,
For at det her skal gi noe mening, da, så må jo de andre holdes fast. De kan ikke ha et litt sånn, ja, de kan ikke være påvirket av de andre, sånn sett, dersom vi skal tolke det på den måten. Så vi skal se på et lite eksempel snart. En andre konsekvens med det her, da, det er også at vi kan ikke gi en tolkning på akkurat den. For eksempel si at vi har en eller annen endring der, da, som var beta k. Vi kan ikke gi en tolkning for akkurat den betaen, som er en parameterverdi, uten at vi vet alle de andre koeffisientene og hva de faktisk er. Så hvis vi kan ikke gå inn i en modell som sier et eller annet, og gi en tolkning av en enkelt koeffisient, uten at vi vet alle de andre. For de kan ha et eller annet underliggende forhold, en eller annen linearitet imellom seg, som gjør at de påvirker hverandre. Og som vi skal se, et enkelt hypotetisk eksempel som vi skal bruke litt. Det er litt sånn halvveis avskrift av det eksempelet i boka som de bruker her, men vi skal gjøre det litt mer relevant. Vi har en responsvariabel y. Så jeg tror vi kan skrive opp hele modellen så vi har den. Yi, det er lønna til en person etter å ha fullført en mastergrad, eventuelt sikkert i økonomi og administrasjon, og sikkert meninga her på høyskolen i Molde. Og så har vi noe enkle variabler som det her skal gå på. En høyst urealistisk modell, og dataen er ikke ekte, de er generert, så ikke begynne å ta opp noe lån på bakgrunn av det dere får høre her. Vi har i alle fall selvfølgelig vi har en beta 1, en konstant, som da sikkert kan gi en tolkning som startlønn, da, kanskje. Og så har vi en kanskje sett xi 2, beta 2, som er år siden du fullført mastergraden. Så har vi en eller annen xi 3, beta 3, som er alderen til denne personen. Og så til slutt så har vi en xi 4, beta 4, som er en sånn dummy-variabel, en 0 eller 1, ettersom om personen har vært med og fullført det kurset her. Selvfølgelig det er ingen som har fullført det kurset her før, så det er høyst tvilsom de resultatene dere får se, men det er det som vi skal se på og bruke litt gjennom de timene i dag. Som sagt, modellen blir sånn, da, dersom du går bort fra x og kaller dem litt andre ting. Så hvis vi tar det var feil. I hvert fall i forhold til det jeg skrev på tavla, så skal det være beta 3. Altså påvirkningen på lønn i forhold til alder. Det er beta 3, men det har selvfølgelig fortsatt den måler fortsatt en effekt på responsvariabelen vår, som er lønn, som funksjon av eller
på bakgrunn av alder til denne personen. Men selvfølgelig, alder og antall år da, altså fra siden masteren ble fullført, og man faktisk gikk ut herifra. Det har jo en viss kolinearitet. En eldre person har jo ofte større sannsynlighet til å ha lengre tid siden den har fullført. Men selvfølgelig, det er sikkert enkelte ting som alder kun kan beskrive, som du ikke får med i år siden du gikk ut. Så som det kan være annen relevant arbeidserfaring, ikke sant, og så videre, som vil påvirke den her endelige lønna, eller den responsvariabelen vi har. Så en utskrift av 10 000 observasjoner av lønn av de her variablene. Jeg har sendt ut et spørreskjema her i forrige uke. Alt er simulert. Så det, jeg tror ikke en lineær modell er riktig for de her, for de her dataene, kan jeg bare si med en gang. Men det er noe signifikant, alt det vi ser på. Vi ser at C-en, da, som er beta 1, den er 510 000, altså. Det synes jeg var veldig høyt, men det ble noe det. Og så var det antall for hvert år du var i arbeid, da, selvfølgelig. De som ikke er i arbeid, de faller utenfor det her. Og alder er også signifikant med økt lønn, og veldig signifikant hvis du tar det kurset her, så kan du forvente å få 17 000 mer i lønn. Jeg tror ikke det er det som var inne i de simulerte dataene, men det er jo det som vi får resultatet ut fra her. Så jeg vet jo hvordan de her dataene er generert, og jeg kan si at det ikke er, jeg vil ikke si at det her er en veldig realistisk modell for hvordan de er generert, men vi ser jo fortsatt, hvis du begynner å se litt på litt her, vi har god forklaring på varians og så videre, men i alle fall, så det var den, og vi ser jo, selv om de her har en viss overlappning, så er jo begge signifikant her, og hadde vi estimert to modeller til da, kanskje, jeg har ikke rukket gjort det, eller gjort det, der vi bare for eksempel har alder, eller bare har antall år, så vil det jo være veldig høy kolinearitet mellom dem her. De fleste studerer ja, noenlunde ung alder og kommer i jobb ganske tidlig. Så de vil jo ha en viss kolinearitet. Og det betyr jo at da kunne vi ha sett på effekten som kun alder gir, og som kun antall år siden du gikk ut har å si da. Og igjen, dere har sikkert fått hørt det her allerede. Igjen, det var den, ikke den her, men den generelle lineære regresjonsmodellen. Selv om vi tolker den som en betinget forventning. Vi har gitt et sett med observasjoner i denne x-en, og som vi da kan si noe om forventet respons i y-en. Og selv om vi har en sånn her betinget forventning, så betyr det ikke at vi har kausalitet. Det er, uansett hvor mange ganger man stresser det, så er det ofte når folk blir giret og finner litt spennende resultat, så er de rett der, ikke sant? A skyldes B, og så videre. Det er ikke riktig. Da må mer underliggende kunnskap til enn å bare dra den konklusjonen. Det sto et godt eksempel i boka her. Hvis du begynner å
och se på att lage en modell på antal en amerikansk bok då så type amerikanske tillstånd en modell på antal politimän som en linjär funktion av kriminalitet så vill nog få att eller omvänt kriminalitet som funktion av politimän ända värre så får du en slags sån inblick att det är faktiskt de här politimännen som medför kriminalitet när det är kun snack om en slags korrelationsförhåll vilket någon kausalitet i det tillfället här. Och det handlar egentligen om att förstå det problemet man prövar och besvar. Och då må man ha i det tillfället här när med ekonometri så var ju grundläggande ekonomisk förståelse då som må ligga till grund för det du faktiskt kommer fram till. Statistiken i det här den kan bara ta dig så långt. Och så må det må nå extra på toppen där för att helhet att få något förnuftigt ut av det. Vi har nu sett på den linjära modellen. Den är rimelig grej och någorlunda lätt att förstå. Nu ska vi se på en annan regressionsmodell som ofta är lite mer intressant i ekonomisk sammanhang. Vi ønsker ofte å se på elasticitet i forhold til marginaleffekter, type sånn som vi så på den modellen her med lønn og så videre, så var det snakk om hvor mye gikk det opp i lønn etter å ha jobbet ett år til, for eksempel. Det var, vi hadde kanskje det var 17 000 et eller annet, ja. Mens ofte så kan det være mye mer illustrativt å spørre om hvor mange prosent går det opp i lønn. Enten da som logaritmen av et år, det ikke så veldig fornuftig, men ikke sant, dere forstår tankegangen. Det er ofte bedre å se på relative endringer enn absolutte endringer. Så den modellen her er det vi bruker når vi skal se på relative endringer i den her responsvariabelen. Den ser sånn ut. Den er som sagt akkurat vi kan skrive den opp så vi har med oss videre. Den er akkurat det samme som den här linjära modellen. Eneste forskjellen är att vi har logaritmen av de här regressorerna och logaritmen av responsvariabeln i modellen. Då blir ju vi kallar då den här koefficientvektorn gamma istället för beta. Det är ju bara för att skilja att det faktiskt är en skillnad här samman med att vi kallar det felled det här ny i det tillfället här i förhåll till epsilon som vi gjorde sist, eller V om noe vil, og det var man komfortabel med. Igjen, vi gjør samme egentlig betingelse, eller vi antar da at det her feilleddet gitt de her regressorene, det er har förväntning 0. Vi må göra någon antagelse där för att helt att få något förnuftigt ut av den här modellen. Och
Det her ser veldig, veldig grisatt ut, men det her er bare et mål for vi trenger ikke å ta så mye tid på det. Det viktigste er at dersom dere vil, så kan dere se litt på det i boka. Det er jo snakk om relative endring her, ikke sant, som påvirkning av den her av XIK da, i det tilfellet her. Den er ikke konstant over hele over alle de mulige XIK og så videre. Det kan vi tenke oss igjen på det her lønnseksempelet. Den sa at jeg tror det var 17.000 per år i jobb, eller etter du har fullført. Og 17.000, det blir jo relativt sett mindre og mindre, det søyer opp du kommer i lønn. Mens den her, den log-lineære modellen, den gir deg en konstant økning, en prosentvis økning for hvert år i det tilfellet her, da, eller prosentvis endring. Så for det, den forskjellen her, det er at den elastisiteten er konstant for den her log-lineære modellen. Det er ikke alle, som sagt, den modellen her, logaritme av de her variablene eller regressorene, det er ikke alle vi kan ta logaritmen av. Logaritmen er jo en funksjon, den er jo definert for log av x, da. Den er jo definert for x er større enn 0. Du kan ikke ta logaritmen av et negativt tall, men heller ikke ta logaritmen av 0. Så det er en del variabler vi ikke kan ta logaritmen av, som vi må være obs på. Negative tall. Er det en variabel som er definert på hele tallinja, da, eller i hele tatt bare enkelte negative intervaller, så kan vi ikke ta logaritmen av det. Og heller ikke hvis hadde en sånn her dummy-variabel for om folk hadde fullført det kurset her. Det kan man heller ikke ta logaritmen av. Og da kan man lage en modell på den formen her, der det er kun responsvariabelen. Du kan jo selvfølgelig ha enkelte variabler i logaritme og så videre. Det spørs jo hvor man ønsker å måle, eller hva man ønsker å forklare med modellen. Men i alle fall, en modell på den måten her. Vi har responsvariabelen y, eller logaritmen av den, som en funksjon av x til beta pluss epsilon. Da er jo da den koeffisienten beta k for en variabel k. Det er da en relativt endring i y. Vi har logaritmen her, som en respons til en absolutt endring i x. Så hvis vi går tilbake til det her lønnseksempelet igjen, jeg tror kanskje det er på neste side, ja. Så har vi det sånn. Her er utskriften fra denne modellen, der vi har vi prøver å modellere, er log av lønn. Og vi har de her regressorene fra fortsatt konstanten, år, alder og om du har fullført det kurset her. Men da er det snakk om en relativt endring i den lønnsvariabelen som funksjonen en absolutt endring i dem her. For ingen av dem her er som lønn i det tilfellet her. Så det var ikke noen sånne heftige lønnspålegg når man begynner å se på det her. Det var hvert år i arbeid da, gir en lønnsøkning på 1,55%.
Og hvert år du blir eldre, så hvis vi legger sammen dem, så kanskje 2% i året. I tillegg til 1,5% for at du hadde det kurset her og har mulighet til å gjøre den type analyser der du eventuelt jobber. Så igjen så er jo det her en det er fortsatt en lineær modell i responsvariablene, så det er fortsatt ikke en veldig realistisk modell når man ser på lønnsutvikling for en person i fullt arbeid. Men det får jo bare ta sånn som det. Yes, det var her var betingelsen vi satt. At denne forventningen på det her feilleddet, gitt de her regressorene, den var null. Så da er det jo veldig enkelt akkurat samme fremgangsmåte som vi hadde når det gjelder å gjøre prediksjon, eller om vi skal kalle det, en betinget forventning da, av log i da, eller hvilket som helst, bare det tilhørende riktige regressorer. Det blir jo beta, vi hadde vel gamma vi brukte tidligere. Så det skal være gamma der. Så det er veldig greit. Men på grunn av denne ulikheten, vi skal ikke gå gjennom den noe særlig nøye. Annet at vi har, den sier at funksjon av forventninger er mindre lik forventninger av funksjonen. Så det betyr at hvis du tar eksponensialfunksjonen av det her, så er det ikke nødvendigvis en veldig god et godt estimat for y. Så vi skal se hva vi kan gjøre med det. Det er egentlig bare én ting å gjøre. Som måte vi kan gjøre det på. Altså vi har nå en loglinjær modell, men vi ønsker en si at type med det man kan modellere med det da. Det kan være prisendringer. Men vi ønsker et estimat for prisen. Det er det vi ønsker, som da er ikke er den her, men da er den eksponensiale av den her, så y-en da. Da må vi gjøre noen antakelser når det kommer til fordeling. Så det vi skal anta her, det er at de her feilleddene er normalfordelt med forventning 0 og varians sigma i andre. Så helt vanlig normalfordeling. Og selvfølgelig de er fortsatt uavhengige av hverandre og så videre, men de er normalfordelt alle sammen. Og det er egentlig ganske sterk antagelse, eller ganske det er veldig mange tilfeller at den ikke er særlig realistisk. Jeg tror hvis du begynte å ta den antagelsen på den modellen vi hadde med lønn og så videre, så ville du fått noen meget rare resultater. Men det, der kan man jo ta og se igjen på den type residualplott og diagnosering på residualer som du finner i IVUS når du bruker det. Da. Men i alle fall dersom vi legger denne betingelsen på de her feilleddene, at de er normalfordelt, så jeg tror det er faktisk inkludert i en appendikse i boka. Å vise det her, det er ikke veldig vanskelig, men vi skal droppe og gjøre det i timen. At forventningen til y, som hvis vi sier at y log av y er prisendring, så er y pris, betinget forventningen av den er
eksponensialen av det her forventet prisendring pluss en halv sigma i andre. Og den der i økonometri så kommer man ofte veldig ofte bort i den der. Ofte så er den veldig, selv om det ikke er en realistisk antagelse å anta det her, så blir det ofte gjort likevel, fordi at det er veldig enkelt å jobbe med, veldig greit. Du får veldig fine resultat, og du får sånne fine her som du kan regne ut helt eksplisitt, og ha det i en enkel formel som du slipper å gjøre noe mer med. Men det er ikke nødvendigvis en veldig realistisk antagelse, det er det ikke. Så jeg tror vi skal ta 15 minutters pause før vi hopper videre til neste del.